Halla, Force Norway her, og velkommen til en ny episode av Wonder in the Chamber tirsdag. I dag... Ja, jeg har ikke noe å snakke om egentlig. Skal bare finne på et tema, men jeg vet ikke hva jeg skal snakke om. Ja, det ble ikke facecam, jeg beklager det, men jeg hadde ikke tid til å sette det opp, så... Ja. Da prøver vi oss på han... Der! Åh, nei, vi bomma. Nei, yes, vi tok han i hvert fall. Kom igjen, da prøver vi oss. Nei! Hvordan klarer du å bomme der? Kom igjen. Hvis det er sånn du skal ha det så. Der ja. What the fuck? Nei. Du burde ha varme opp først, vet du. Really? Hvordan klarer man liksom å bomme såpass? Ha! Wow! Jeg er veldig dårlig der, altså. Det er nytt map, forresten. Kom on. Åh, nå. Ja! Nei! Åh! Ja. Kom igjen. Nå ble det veldig litt snakking i denne videoen her da. Men, ja, jeg håper det er underholdende å se på One in the Chamber i hvert fall. Jeg kan snakke om at jeg skal ha en stream på YouTube om ikke så lenge. Og da skal Newberg være med en liten stund, tror jeg. Kanskje en time, halvtime. Jeg vet ikke. Men... Så han kunne være med i hvert fall, så det var veldig kult at han ville være med. Så, eller kunne være med da, så, ja. Men det kommer mer info om det senere. Oh, you try to kill me. You think you can kill me? I kill you, motherfucker! What? That's heck, dude. What, Jeg måtte sjekke iPadene. Skal sjekke hvor mye... Lag spikes! Det er det verste med One in the Chamber. Du får så lag spikes. Du liksom blir bare tepa tilbake hele tiden. Fy faen, det er sånn et drittspill. Nei, det er dritt bra. Suste hodet på den, tror jeg. Nei, filleren altså. Vi tar en siste runde før jeg avslutter denne episoden her. Dette blir en veldig kort episode, men det er bare kvarter til jeg skal på Miglo-videoen når jeg recorder her, så ja, da bare stopper jeg litt, og så kommer jeg tilbake når vi har startet. Da starter vi om 5 sekunder nå. Der, det var en fan her faktisk. Han skrev i hvert fall Halla Force. Som regel når noen skriver Halla Force, så er det... Så pleier det som regel å være meg. Jeg mener ikke at det er garantert. Det kan at det er en annen enn da, men han... Er norsk, sikkert. Kom an. Her er det party! Wow! Nei, hva skjedde der? Wow. Ok. Oh! Wow! Oh wow. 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 Oh no. Kill you, kill you, I kill you, I kill you. Kill you very much. Nei, nei, nei. Okay.
Nå må vi leksen her. Åh, you're son of... Der ja. Wow, han fikk lag spikes, og så killet han. Det var litt sånn flaks. Come on. Yes, vi fikk han i hvert fall. Ok, alright. Hvor skal vi hen? Hvor skal vi hen? Rattatatata. Kill you. Yeah. Nå er det bare sånn ice-fyr igjen. Han ser ut til å være mye bedre enn meg. Han er sikkert sånn camper til. Kom igjen! Kom fram! Nah. Sats på, bare på at den er der en stund. Så dreper vi den her nå. Ja. Men ja, det var det for denne episoden her, så gjerne legg en like hvis du likte videoen. Og så, om du ikke er abonnert, så gjør det også, for det setter jeg også så veldig utrolig stor pris på. Så ja, men da snakkes vi folkens, ha det bra!